Nå er det på tide med service på denne Ioniq 5. Den har nå gått straks 90 000, skal inn på 90 000 service, men jeg velger å gjøre litt selv også. Så i denne videoen da, så blir det først og fremst byttet dekk. Det er jo ikke så interessant, men vi setter på sommerdekk. Samtidig så tar jeg bremseservice, altså smører opp og glidebolter og får alt vasket og stelt. Og så er det i 90 000-servicen en bytte av bremsevæske, som jeg da også velger å gjøre selv. Så da tenkte jeg skulle vise litt hvordan vi gjør det. Og så er det nytt pollenfilter. Det er jo ikke så veldig komplisert. Jeg har også laget videoer før også. Så jeg tenker vi setter i gang og får gjort de 3 tingene der på bilen, før bilen skal inn på service. Og det gjør at min 90 000 service da, hos merkeverksted blir på kun 3 000 kroner. Ja, jeg velger å starte her med 12 volts batteriet. Det er kanskje en pussig start på servicen, men jeg har opplevd i ett tilfelle. Jeg husker ikke helt hva jeg gjorde, men jeg skjønte jo at jeg gjorde noe dumt. Jeg tror jeg satt meg i bilen, kom bort i bremsa under bremseservice. Og da begynner jo ABS-en å jobbe, og så blir det feilmelding på bilen, og da må du ha diagnoseverktøy for å fjerne feilmeldingen. Så for å unngå uheld som kan skje, som krever diagnoseverktøy for å få bort igjen, jeg har tilgang på diagnoseverktøy, men for å unngå det, så velger jeg å ta av minuspolen, slik at bilen er helt død, mens jeg gjør den bremseservicen her. Nei, vent nå litt. Før vi tar av minuspolen, sørg for at også håndbrekket er skrudd av. For standard er jo når du setter den i park, så slår håndbrekket seg på. Men hvis du manuelt slår av håndbrekket før du skrur av bilen, så er håndbrekket av. Så gjør det først, så går vi til å ta av minuspolen. Her er jo bremsevæska. Og her er et filter som ja, er i hvert fall trasig å få ut, så da blir det ikke noe å suge ut her. Det er mulig det finnes et triks for å få det ut, men du må ikke ta ut filteret. Så vi kan rett og slett tappe ned denne fra lufteskruen i stedet. Så vi lar det ligge. Og så begynner vi med å ta hjula, og jeg bruker å ta av og starte på det hjulet som er lengst unna denne beholderen. Da begynner jeg bak her. Da tar jeg av denne sensoren først. En lite skrujern, så det var litt lettere. Sånn. Den kabelen er såpass kort at det lønner seg å ta den av. Så er det 14 mm bak her. Noen ganger så går den rundt, så du må holde igjen, og da er det en 17-nøkkel på det. Ripper vi ut bremseklossene. Tar ut alle de
4 der. Full av møkk. Så sjekker vi disse. Disse går egentlig fint, men jeg velger å ta dem ut og smøre dem likevel. Her har vi hatt bremseservice før vinteren kom også. Kanskje for min del ikke nødvendig, men jeg velger å vise det nå da. Rengjør dem helt fint. Disse ser greie ut, så jeg gjør ikke noe med, men de kan tas av enkelt, sånn. Så hvis de er veldig møkkete, så rengjør jeg inni her, men det trenger jeg ikke i mitt tilfelle nå. Har på et tynt lag sånn. Og jeg bruker nå Wurt sin bremsesylinderpasta. Sånn. Viktig at den gummimansjetten der sitter godt fast. Og ikke ha på alt for mye. Da blir det bare fullt inni der, og så sprenger den bare ut. Så det er ikke noe vits. Ha på, sørg for at den sitter, snurr godt rundt, kjenn at det glir godt. Glir det ikke godt, så må du kanskje prøve å få rengjort inni med en sånn tynn børste eller noe sånt. Her kan du bruke stålbørster også, men siden jeg har lakkert, så går jeg for bremserens bare. Og papir. Inni her. Sånn, da har jeg fått rengjort disse ganske greit. De er ikke så fine og lette å rengjøre som på den gamle Ioniqen, for denne fjøra er i veien, synes jeg da. Men du får dem rein. Skal vi se, den skal hit. Bruk gjerne et skrujern sånn, og så få de godt på plass. Får av litt støv. Der var det mye drit, så tar vi litt til.
Så er det jo forskjellen på de to klossene når du skal sette dem på igjen. Den ene har en sånn metallindikator der. Og når den treffer skiva, så lager den en ulyd som gjør at du vet at det er på tide å bytte bremser. Den skal være på baksida, og den andre foran. Og for å smøre de ørene på klossene, så bruker jeg den her, 913, også kjøpt på Vurt. Veldig praktisk med den kosten foran. Og hvis du griser noe på selve bremseklossen, få det av igjen. Sånn. Sånn. Da har jeg satt på igjen bremsekaliperen, satt på igjen ja, strømmen til håndbrekket. Da har vi en liten hette her, som vi tar av. Og her er det bremsevæska kommer ut. Og da har jeg kjøpt en sånn enkel liten sak til å ta imot bremsevæska. Og tuppen på denne passet ikke på den bilen, så jeg satt på et lite ekstra på den. Så da gjør vi sånn. Og så må vi ha en person inne i bilen til å trykke inn bremsa. Så skal vi først tømme ned til minimum foran. Så vi starter med det. Si fra når han begynner å nærme seg botten da. Ja, da er jeg lukka. Pump opp igjen. Ja, tråkk inn på nytt. Si fra når du er klar. Og så bare sier du fra når han er nærmest i bunnen. Ja. Pump opp igjen. Ja. Ja, da er den lukka. Ja. Skal vi se. Da åpner vi igjen. Ja. Ok, lukka. Ja, lukket. Åpne igjen. Ja. Ja, pump opp igjen. Da er den klar til å åpne. Ja. Da er det lukka.
Og så skal jeg sjekke hvordan det står til her. Ja. Ja. Der er den stram. Ja, hold inne. Ja. Ja, bare tråkk igjen. Da åpner vi igjen. Da lukk igjen. Sånn, da er det lufta rundt hele. Alle 4 er ferdig. Så tar vi en siste oppfylling sånn. Da er den like under maks. Og som jeg vel sa tidligere også, fyll selvfølgelig etter her, etter hvert som det er nødvendig, sånn at det ikke går tom. For hvis den går tom underveis, så må du jo starte på nytt, for da har du fått luft i systemet. Så følg med på at den ikke går helt tom. Så siste del er jo da rett og slett å bytte pollenfilter. Jeg laget videoer før, men det ligger da her. Skal vi se om jeg husker hvordan vi åpner den da. Sånn. Tar du ut det lukket der. Og ut med filteret. Den har en retning, airflow, som er ned. Så bare pass på at du setter likt inn det nye. Ja, tar vi med pilene ned. Inn med den. Og så setter du på igjen minuspolen. Ja, da har jeg vist en rask gjennomgang av denne servicen. Som du ser, jeg tok jo ikke med alt og alle 4 hjula. Men prinsippet er jo det samme på alle sammen, i forhold til å rengjøre, smøre opp, og ja, få det til å gli fint. Og bremsene, lufte. Jeg husker ikke om jeg sa det, men jeg sier det igjen for sikkerhets skyld. I forhold til å lufte så er jo trikset rett og slett at den som sitter inne i bilen trykker inn bremsa, så den blir hard, og holder den hard. Så åpner du lufteskruen, så begynner det å sive ut bremsevæske, og så sier jo den inne ifra når pedalen begynner å bli veldig langt ned, så sier den stopp. Så lukker man igjen nipperen, slik at det er stengt, pumper opp igjen så det blir hardt, og fortsetter ganske lenge egentlig. Og kort og enkelt da, så tar jeg det hjulet som er lengst vekk fra beholderen. Der tømmer du ut ganske mye. Tømmer det ned så det er ganske lavt her først. Fyller opp igjen, tar enda litt til, slik at det også får noe av den nye væska inn i systemet. Og når jeg er ferdig med den som er lengst vekk, altså på bakhjulet der, så jobber vi videre rundt bilen. Og da trenger jeg ikke ta ut like mye. Jeg bruker, når jeg har tatt alle 4 hjula, så har jeg brukt ca. 1 liter bremsevæske. Kanskje det er litt mye, men altså, det er greit å bytte litt godt med væske, så jeg er sikker på at det er byttet. Andre vil sikkert si at det kanskje er litt mye å bruke en hel liter. Men så lenge væska er så ren og fin som den egentlig var her, men allikevel på tide å bytte, så det synes jeg i hvert fall. Det var vanskelig å se når den nye væska kommer ut fra sylinderen.
Så derfor lufter jeg litt ekstra. I mitt tilfelle. Så hvis man føler seg komfortabel med det, så er det ikke verre enn dette å lufte bremser. Ta en liten runde og smøre opp, og bytte pollenfilter. Og på den måten så får man gjort en del av servicen selv. Så med det tror jeg sier takk for at du så på. Ha det bra.